Det er 3000 år siden Begby reiste fram gjennom disse skogene, langs elvefar, fram til steinhellene her på høyden. Hva vet vi? Hva kan vi vite om det som var for 3000 år siden? Reiste Begby i klær lagd av dyreskinn? Hadde han en garvet magesekk til å bære drikke i? Og hvis han ikke kunne skrive, hvis skrift ikke fantes, hva slags språk hadde han til å dele lengslene sine med? Gammel tid.